en vaksine som har gitt norske helsemyndigheter hodebry. En ny norsk studie slår fast at ekstreme nivåer av antistoffer er årsaken til alvorlige bivirkninger hos enkelte AstraZeneca-vaksinerte. Men hvilken ingrediens i vaksinen som utløser det, er fortsatt et mysterium. Det er mange teorier, og det er litt synd at vi ikke kan i dag kan si hvilke personer som er tilbøyelige til å få disse fatale bivirkningene, og hvilke som vil gå fri. Den norske studien, som legene selv kaller et gjennombrudd, er nå publisert i det anerkjente tidsskriftet The New England Journal of Medicine. Fem pasienter mellom 32 og 54 år fikk i løpet av 10 dager etter vaksinering lave blodplatetall og blodpropp. Det er jo første gang man ser noe sånn her etter en vaksine. Og det er jo første gang man lanserer en forklaring på hvorfor de her pasientene får blodpropp og så alvorlige lave blodplater. Det er en viktig studie, og det er bra at den har kommet så raskt. Og den beskriver jo dette spesielle sykdomsbildet som er en sannsynlig bivirkning nå i henhold til det europeiske legemiddelverket. Og den vil være viktig i vår vurdering fram mot 15. april. Torsdag avgjøres AstraZeneca-vaksinens skjebne i Norge. Vi håper å kunne få bedre dokumentasjon, blant annet fra England, om hva som vil være det beste å foreslå når det gjelder videre vaksinasjon av de som har fått første dose av AstraZeneca-vaksinen. En ny vaksine fra selskapet Johnson & Johnson granskes nå etter 4 tilfeller av blodpropp i USA. Neste uke kommer den til Norge, og FHI har ingen planer om å sette denne på vent. Det er ikke etablert noen årsakssammenheng der, så planen vår foreløpig er å ta i bruk den vaksinen. Men som med andre vaksiner så følger vi med hele tiden på ny kunnskap.